Jeg spiller countrymusikk. Jeg er oppvokset på gård, så ja, vart noe sånn. Noen måneder våre som de vart, men de ikke vart som de skulle. Jeg heter Arndt, jeg 24 år, kommer fra langt opp i Gokk i Bøgda i Sør-Trøndelag. Nei, hvordan vil jeg beskrive meg selv? Vent da, gi meg et lite sekund til å tenke. Det er noe med de enkle gledene i livet, altså. Country handler om å synge sanger om det livet du har. Om de gode øyeblikkene og de dårlige øyeblikkene. Og det er derfor jeg liker country. I dag så holder jeg på å skru på min 1967 Impala, en gammel amerikansk muskelbil. Så har jeg brent den forrige motoren jeg hadde, som var en 4450. Så nå har jeg kjøpt meg en 396 Big Block og holder på å få den klar for sommeren. Så skal vi forhåpentligvis få til noen fine turer i noen solnedganger. Far min, han sa det at bli det som du har lyst til å bli, drit hvor mye du betaler, gutt. Han rekna vel kanskje ikke med at jeg skulle ta det så langt som å bli musiker, men her er jeg. Hvem er det som kommer nå? Det høye hele. Howdy! Howdy. Ja, så går det med deg. Jo, det går da. Tåler det bra. Du kommer glidende inn i cowboy boots og cowboy hatt. Musikalske forbilder, 1, 2 og 3. Johnny Cash, ja. Så må jeg faktisk innrømme ganske moderne Chris Stapleton. B.B. King kanskje, men det er egentlig mest på grunn av gitarspillingen. Så. Da kan vi konkludere med at våre antakelser om liksom sjangerlandskapet vi skal bevege oss inn i nå, de var ganske riktige. Det er meg ganske korrekt. Hva skal du forkynne for oss nå? Bestemte meg for å synge Boom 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 av John Lee Hooker. Ganske. Lykke til, Arndt. Vi gleder oss. Takk, takk. How, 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 how. I'm gonna shoot you right down, right off of your feet. Take you home with me, put you in my house. How, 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 how. Hey, yeah. When you walk that walk, and you talk that talk, well, I love that walk and that baby talk. When you whisper in my ear, I love that talk, that sexy talk. How, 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 how. Hey, yeah! Right on, cowboy, right on. Arndt, jeg liker deg allerede. Sånn helt seriøst, dette er jo nesten av for stor underholdningsverdi, og det er for faktisk musikalsk bra til å ikke skulle sende videre. Samtidig så er det ganske vanskelig også, altså, fordi vi snakker om å gå veldig langt ut av støvlene dine. Altså, hvor hipp du er å synge Justin Timberlake, liksom. Bring sexy back, skjønner du? Ja, for det er noe med det der å tilpasse seg formatet, da, som jo Idol er. Mm. Og med noen så føles det liksom som en bjørnetjeneste å sende de videre, fordi det ikke kanskje er det de trenger. Kanskje det er et annet sted du skal synge, rett og slett. Men jeg liker det så godt, så det er ja fra meg. Du får et ja fra meg, Arndt. Tøft. Takk. Jeg sier yeah! Oh! Boom, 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 boom. Tøft. Tøft. Grattis, da! Grattis. Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du, eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer, men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta og trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.